de la jeunesse. Ingeborg Forbrecht. Nora Østgaard. Grunde Boras. Lukas Höstmalingen. Det beste jeg har hatt egentlig fra faren min, som sier at man bare skal gjøre det samme hele tiden, om og om igjen, og bare ikke tenke på å endre på noe, bare gjøre det samme, så det blir helt likt hver gang. Så når du skal gjøre noe, så blir det noe du har ut på flere, flere ganger. Først så var jeg ganske trøtt. Det var en veldig lang dag i går, men nå, bare rett etterpå, så tok spenningen av meg, og jeg bare begynte å glede meg til kampen. Jeg hadde følt meg forberedt og klar, og bare gledet meg til kampen skulle starte. Når jeg stod der, så var jeg glad, og så det føltes helt fantastisk. Jeg skjønte at også vunnet medaljen når Grunde satt den siste steinen sin, og også jublet og gledet, og det var den beste følelsen jeg hadde.